Ja, hyggelig, og takk for tilliten. Vi får se om det blir en walk of fame eller en walk of shame. For jeg hørte jo da ved bordet vårt, jeg må jo si jeg helt ny i den forsamlingen her, og så hørte jeg ved bordet vårt at dette var menigheten for bruk og medvirkning. Og da jo første redselen min at jeg nå kommer til å si noe feil. Og den andre redselen min, siden jeg har da filosofibakgrunn, jo at jeg kommer til å si noe som dere ikke skjønner noe av. Og ikke bare nok, ikke bare som det nok med at filosofer kjent for å være litt, ja, hva skal vi si, mangler bakkekontakt, så har jeg også blitt bedt om å ha da et innlegg som skal løfte det litt, da. Altså snakke litt sånn abstrakt. Så ja, vi får håpe at det går bra. Men for da å trekke det litt ned, så tenkte jeg å begynne med en hverdags case, og da, ikke dvele mye ved den, men bare nevne den. Dette kunne vært hentet fra en hvilken som helst klinisk etikkomitee i landet. Jeg sitter selv i en sånn. Og det en typisk sånn hverdagslig etisk dilemma, ikke noe sånn store saker, men likevel relevant for temaet vårt. Det en 20-åring som bor hjemme hos mor, blir innlagt på en intensivavdeling på det lokale sykehuset. Senere blir hun overført til psykisk helsevern. Mor blir ikke informert fra sykehuset om innleggelsen, selv om hun eneste pårørende i byen. I flere dager vet hun ikke hvor datteren befinner seg. Mor opplever det som svært uheldig at hun ikke ble informert, og mener det kunne vært hun kunne vært en viktig omsorgsperson for datteren under innleggelsen. Trolig ønsket ikke datter at mor skulle bli informert, og sykehuset måtte respektere hennes autonome ønske. Og vi kunne gått detaljert inn i den og diskutert den. Det er ikke sikkert det noe galt i det hele tatt i den. Kanskje alle lover fullt og alt på stell. Men i alle fall så sier det noe om at vi verdsetter selvbestemmelse og autonomi. Datterens ord blir hørt og tatt det til følge. Og så er det kanskje også noen da spenninger her mellom autonomien og andre ting. Men la oss bare ha den med oss i bakhodet, og så skal vi rase litt videre, for vi har en del spørsmål som vi skal gjennom. Og hvis vi da er der at autonomi er viktig, så jo spørsmålet på en måte hvorfor det viktig. Hvorfor vi så opptatt av autonomi i vår kultur? Vi har jo vært litt inne på det i dag, men kanskje ikke så veldig mye. Først som viktig å få med seg er at vi har ikke alltid vært opptatt av autonomi. Magne Nylén hadde en liten artikkel hvor han da sier det slik, i den amerikanske legeforeningens første etiske regler i 1847 heter at pasientens lydighet til legens forordninger skal være umiddelbar og ubetinget. 150 år senere ble lovfestet pasientrettigheter av ulike art introdusert i mange land. Og pasient- og brukerombudet var jo også inne på dette her, sant, med lydighet og lydighetsideale i helsetjenesten, at pasienten har en slags plikt til å være lydig. Sånn er det ikke i dag. I dag ser det mer sånn ut. Verdier i pasientens helsetjeneste, hvor man sier pasienten har rett til, skal settes i stand til, og være med på å velge forsvarlige og prioriterte undersøkelser. Og pasienten vet selv best hvordan han eller hun vil leve sitt liv, og hvilke hensyn som bør vektlegges. Veldig bra at Ingrid Kjerkol har gått, for jeg hadde bildet av Bent Høie her. Men det var også fordi jeg ikke fant at Kjerkol foreløpig har sagt det etter utsagnet, men Høie sa det jo gang på gang, og det ble et slags mantra, og det er noe som jeg tenker klinger veldig godt. Hvor kom man dette fra? Selv om vi hadde dette lydighetsidealet også, så er det om at pasientautonomien, det er noe som har ligget latent i vår kultur i lang, lang tid. Og hvis vi da bare spoler litt tilbake, sånn filosofisk og kanskje teologisk også, så er det tre ting vi kan peke på. Det ene er denne viljestradisjonen, som på fint kalles voluntarisme. Viljestradisjonen i Vesten, ikke minst med kristendommen. Vi er skapt i Guds bilde, sant? Hva betyr det? Jo, det betyr at vi kan velge mellom godt og ondt, rett og galt. Vi har fri vilje, sant? Det er en sentral idé i kristendommen. Det er det som gjør liksom, mennesket verdifullt. Vi har frihet til å synde, om man vil. Men denne tanken om frihet til å velge, det er også sentralt i opplysningstida. Her er det bildet av Immanuel Kant, opplysningsfilosofen, som da er også den store autonomifilosofen. Aktelsen for oss selv og andre mennesker ligger i det at vi kan ta beslutninger, at vi kan velge mellom rett og galt. Vi er i stand til å gi oss lovene for hvordan vi skal leve våre liv.
Og det derfra autonomi kommer, fra auto, gresk, som betyr selv, og nomos, lov. Altså vi selv lovgivende mennesker, vi i stand til å gi oss de lovene vi selv skal leve etter. Det det verdifulle med mennesket, sier Kant. Og det, der ligger det liksom sant, denne kimen til dagens syn i samfunnet generelt, men også i helsetjenesten spesielt, at verdighet knyttet til en respekt for egen og andres fornuft. Og jeg skriver også at det handler om å respektere pasientens, ikke bare ønske, men også indre ønske. Sant? For også der hvor det å uttrykke ønske på en eller annen måte blokkert, eller at man ikke samtykkekompetent, eller et eller annet sånt, så gjelder det jo dette her at vi likevel opptatt av hva det pasienten ønsker. Hva det pasienten egentlig ønsker? Hva pasientens vilje? Og kan pårørende kaste lys over det? Sant? Så vi er liksom tilbake til at verdighet nesten uansett handler om dette å kjenne til ønske og viljen til pasienten. Og opp til dagens situasjon med disse forskjellige uttrykkende ordene vi har for det. Vi har også en annen tråd, individualismen og utilitarismen, her oppsummert av med filosofen John Stuart Mill, som sier dette her med at han sier to ting her. Det ene at vi alle litt forskjellige. Vi altså individuelle, og det har vært mye tema her i dag. Vi har litt forskjellige ønsker, vi litt forskjellige typer, vi vil forskjellige ting. Og utilitarismen, altså nytteetikken, det blir mest mulig lykke i samfunnet om folk får lov å leve ut de forskjellene. Så lenge de ikke skader andre, selvfølgelig. Men det å ta hensyn til hva folk vil, sant, det gjør samfunnet lykkeligere, i tillegg til at det selvfølgelig gjør den enkelte lykkeligere. Og så har vi selvfølgelig bondevettet. Den vet best hvor skoen trykker som har den på. Som kan si at det har sikkert alltid vært det, men det blir viktigere og viktigere når, i vår kulturhistorie, når samfunnet demokratiseres, når alle mennesker blir like viktig, så blir det like viktig å lytte til alle mennesker. Dette med likeverd var også tatt opp tidligere. Og vi får da uttrykk som pasientperspektivet eller brukerperspektivet. I forskningen så har vi førstepersonsperspektivet, veldig vesentlig kvalitativ metode. Sosialantropologien bygget opp på det å på en måte forstå verden fra aktørens ståsted eller fra en kulturståsted og så videre. Så dette riktig, det viktig og det nyttig, og det alle disse grunnene har å gjøre med at det for eksempel myndiggjørende, empowerment har folk tatt opp. Det handler om verdighet i det å bli sett. Det handler om et inkluderende samfunn, at vi tar andre på ordet, at vi lytter til dem. Det motiverende, det blir bedre helse av at folk på en måte står ved roret i sitt eget liv, og sånn sett så det også nyttig og sånn. Så da kunne man jo egentlig stoppet der med en sånn hyllesterklæring til autonomien og brukermedvirkningen. Men så må vi litt inn på dette her utfordringen med at ikke alle pasienter kallet autonome eller samtykkekompetente eller beslutningskompetente, hva man vil. Og hvordan ser verden da ut? Da det jo disse to sporene i helselovgivningen. Og de sporene de kan settes opp sånn. Først så har vi en vurdering her, hvilke spor man skal inn på, som ofte går gjennom en vurdering av samtykkekompetanse. Man kan tenke på det som sporvelger, at her sitter man og velger hvilket spor som man nå skal videre på. Og hvis svaret at det ja på det, så det informasjon, det informerte valg, det ikke paternalisme som står høyt i kurs, handlingsfrihet. Og hovedfokus at på en måte samfunnet, helsetjenestene har på en måte ikke rett til da å blande seg inn i de valgene som foretas. Så nå prøver jeg bare å gjøre det litt forenklet, sant? Det ikke noe sånn at det står noe sted at vi har to spor og sporvelger og sånn, men bare for å tydeliggjøre. Så la oss kalle dette for autonomisporet. Hvis svaret nei, så trer det i kraft en del andre ting, ikke minst gjennom lovverket. Da det viktig å gjøre helhetsvurderinger. Det viktig at velgjørenhet til å gjøre godt utgangspunktet. Det skal være proporsjonalitet mellom tiltak. Vi snakker om nødvendig helsehjelp, altså at helsehjelpen må være nødvendig. Og så kan det hende at innblanding da tillatt i en eller annen form. Det kan også hende at det helt nødvendig. Det kan til og med hende at tvang til akseptabelt og nødvendig. Og hovedperspektivet her omsorgsfull behandling. Og hvis vi skal gi det sporet navn, så kan vi si at det omsorgssporet.
Så to forskjellige spor, litt avhengig av hvilket, hva som skjer da ved denne sporvelgeren, som da heter samtykkekompetanse, eller vurdering av samtykkekompetanse. Hvor ligger de største etiske utfordringene i denne tosporsmodellen? Det omsorgssporet, eller det autonomisporet? Vi kunne tatt en håndsopprekning, men vi har det såpass travelt at vi bare kjører på. Men jeg tror nok mange vil tenke at det ligger i dette omsorgssporet. For der skal man jo tross alt kanskje behandle pasienter mot sin vilje. Og det kan være aktuelt med tvang. Og så tenker jeg at, ja, det sporet har vi jo diskutert i veldig mange år. Og det har vært gjenstand for utrolig mye samfunnsdebatt. Og det detaljert lovregulert. Og det masse ting som kikker inn i kortene og ser at man gjør det riktig. Og selvfølgelig det veldig store spørsmål på det sporet der. Men kanskje sånn for anledning kunne man jo kanskje være fristet til å si at de etiske utfordringene, det vil si at de utfordringene som ikke på en måte lovregulert, men som faller litt gjennom, de kanskje knyttet til autonomisporet. Eller i hvert fall et sånn område litt sånn midt imellom de to sporene der. Som jeg tenker kanskje det eksempelet vi så, eller det casen vi så i starten, et eksempel på. Og jeg skal komme litt inn på det nå, for da kommer vi mot svaret etter hvert. Selvbestemmelse bare et gode? Første man kan si at det finnes jo mer sentrale goder i helsetjenesten. Autonomi jo viktig, men det jo litt rart at vi skal tenke på det kanskje som helsetjenestens kjerne. Det det jo ikke. Det må jo være helse, eller et eller annet rundt der. Så det ikke liksom opplagt at hvor kjempeviktig det? Så det også litt sånn disse ordene her, helsevesen, helsetjeneste, de hjelper oss ikke helt i refleksjonen her. Vi gjenkjenner kanskje ikke det som da veldig, veldig viktig. Og da kan vi gå til engelsk som hjelper oss litt. Healthcare, care, altså dette ordet care, sant? Det interessant å på en måte leder oss litt mer på kurs. Caring about, to care for, taking care of, caregiving, care receiving. Det liksom care i alle disse elementene som forsvinner litt ut når vi snakker om dette vesenet som skal gi oss helse, eller helsetjenesten. Men care, hvis vi da oversetter det til omsorg, så jo et sentralt trekk ved omsorg det å bry seg, blande seg inn med tanke på å gjøre godt og ta ansvar. Og da vi over i en annen etisk tradisjon, og det omsorgsetikken, som ikke minst har stort fotfeste i sykepleien, og denne etiske verdien av å bry seg, som ofte da illustreres med lignelsen om den barmhjertige samaritan, de to som da rir forbi og snur ryggen til først, men så har du da tredje mann som ser den andres behov og bryr seg. Det som kanskje ikke kommer så klart frem i det bildet der, jo at den som da ligger der og trenger hjelp og skadet, den signaliserer jo veldig sterkt at den vil ha hjelp. Men igjen det jo vanskeligere hva om den som trenger hjelp ikke signaliserer at den vil ha hjelp, eller motsetter seg at den vil ha hjelp. Og derfor bare ta med et gammelt bilde fra VG for vel 10 år siden. Det Mette Hanne Kamhaug, som da hadde stått frem med store spiseforstyrrelser, og som en illustrasjon for dette her med å bry seg, for hun fikk da hjelp av Siv, og Siv da Siv Jensen, og sier her: «Jeg føler også at jeg kan si med hånden på hjertet at jeg skylder mye til Siv Jensen. Hun tvang meg ut i sykemelding, det gjorde vondt for både henne og meg, men det var nødvendig.» Sånn, dette at ting man egentlig ikke vil, men som likevel nødvendig, og at noen bryr seg og tvinger deg i en eller annen forstand av ordet. Og da kommer vi til et interessant ord som brukt en del på engelsk, compassionate interference. Man kan kanskje oversette det til omsorgsfull innblanding. Og her det Marianne Verkerk fra Nederland, en etiker, som har skrevet en artikkel om det som jeg synes var veldig spennende. Og hun opptatt av at current care practices do not answer the caring needs of these patients. Og hun snakker om et alternativt perspektiv. On care is a perspective in which compassionate interference is not so much a threat to autonomy, but a means of attaining autonomy. Så det vi snakker om her ikke for eller mot autonomi. Vi alle for autonomi, sant? Men hvordan oppnå på en måte sann autonomi, altså hvordan styrke pasienten og brukeren i dette feltet.
Og det også andre i denne tradisjonen som opptatt av om vi kanskje har vært for mye fokusert på valg, dette å kunne velge at det aspektet ved autonomi. Det masse aspekter ved autonomi, men valg et av de. Og Anne-Marie Mohl, hun sa en gang, what follows if we no longer take choice to be crucial to whom we are, but downgrade it and come to appreciate it as just one of many activities. Den alternative teoretiske tradisjonen, som jeg sa, opptatt av autonomi, men i en litt annen betydning, og for mange av dere er dette velkjent, å slå inn åpne dører kanskje også, men det er jo dette med relasjonell autonomi som man kommer med. Hva betyr egentlig det? Tanken bak det er jo at vi er grunnleggende sett forbundet med andre mennesker. Vi blir oss selv som individer, og gjerne som individualister, gjennom et sosialt fellesskap, gjennom relasjoner, og ikke løsrevet fra relasjoner. Vi blir oss selv, vi kan ta egne valg ved at betydningsfulle andre aktivt bryr seg og involverer seg i våre liv. Nå bygger jeg litt opp til pårørende perspektiv også, så på en måte er jeg klar for det. Men da kommer altså dette begrepet her, compassionate interference, eller omsorgsfull innblanding, som et sånt sentralt kjernebegrep. Så en sånn redefinering av autonomibegrepet, så kan man jo si at selv om man da vurderer som samtykkekompetent, og på en måte alt er i orden, for da er man på det autonomisporet, så er det jo avgjørende at betydningsfulle andre blander seg inn i livet, bryr seg, også selv om det er ubehagelig. At helsepersonell bryr seg, tar ansvar, kanskje gir motstand, står i det sammen med pasienten. Og vi snakket om det var med noen her i lunsjen, eller på, ja, i lunsjen var det, at mange tenker på autonomi som da gir informasjon, og så bare trekker man seg tilbake, for da har man gitt, og da har man gitt forutsetningene for egne valg. Men det er jo en veldig, det er en veldig begrenset og tynn forståelse av autonomi, og her har vi en mye tjukkere forståelse, sant, som handler om å få frem viktige ting i pasienten og brukeren. At man ikke uten videre tar et nei for et nei. Og da har vi nøkkelbegrepet som i dag fanger opp disse tankene. Jeg er litt uenig kanskje med det første innlegget i dag som sa noe om at samvalgbare var et nytt ord med den samme meningen. Jeg tenker det ligger mye spennende nye ting i samvalgsbegrepet, nettopp fordi at man mer det snakker om et partnerskap, hvor kanskje da en helsearbeider blir mer ansvarlig og må yte også litt mer motstand underveis. Relasjonell autonomi som et kjempeviktig begrep, og som vi da nå resten av dagen skal diskutere pårørendes betydning også, og dette her med omsorgsfull innblanding. Og da sluttord, autonomi mot omsorg. Vi hadde denne hverdagscasen her. Vi ser at i den casen så er antageligvis, vi vet jo ikke så mye om det, sant? Jeg viser dere bare litt her, og jeg forteller ikke noe mer om det casen, men vi ser at antageligvis er pasientrettigheter oppfylt i dette tilfellet. Jeg har snakket om en kvinne som 20 år, så hun defineres som voksen, og respekt for selvbestemmelse er antageligvis oppfylt. Taushetsplikten er oppfylt og respektert. Og så er det spørsmålet om, er det noe mer å si til det eksempelet likevel? Er det noe mer, er det noe som på en måte kunne ha vært tenkt annerledes her. Hva med de betydningsfulle andre i våre liv? Hva med relasjonell autonomi? Hva med omsorgsfull innblanding, for eksempel fra helsepersonells side? Aksepterte man for fort ønsket fra pasienten? Burde man gitt mer motstand? Burde man sørget for at den behandlende, hva skal vi si, enheten rundt pasienten var større enn i det tilfellet? Det er ikke sikkert svaret på det er det ene eller det andre, det vet vi ikke, men i hvert fall så tenker jeg at disse spørsmålene og den siden der er en sånn side som ikke kommer så godt frem, og derfor er det en del etiske utfordringer i dette autonomisporet som jeg kalte det. Takk for meg.